YOLO. Ja, kom an. Kom an. Jag ser ingen ned. Jag får massa järn. Är det wood? Nej, jag vet inte. Ja, jag är med. Jag lagar något torch. Försiktig, Henrik. Okej. Oj, ups. Höll på att ned. Ja. Vad gör du? Hoppar du bara ned? Ah, ja. Här kommer. Du hoppar förbi sån 80 järn. Jag vet, det här är tonvis av järn. Järn, här är ända mer järn. Ska du ha något torch? Ska du fackla alla kan jag kalla? Här ligger något nere i höllen. Yay! Perfekt. Okej, man där nere som man är här uppe så måste prova att ta som att ta man ut nästan så massor som möjlighet av cave. Här är nästan ingenting. Jag fann ett höl. Gör det? Kanske vatten är det? Vet inte. Ja, sträng allt. Så finner en trant. Japp. Okej. Hör man, kan man se järn här nu? Kan man se järn här du samla? Vad är detta? Här är järn. Men husk på att det är av och till upp i tak med. Ja. Vad därför? Och så som att jag säger installerat en mod så heter too many nej alltså too many items och se en mod så heter vad jag vad kan heta japp. Nej, jag ska inte dytta dig. Jag ska slå dig. Lava! Nej, inte igen. Ja, men nu la du det här nettopp då, men okej. Ja, de här. Ja, för allt det vet så är det säkert i oss med. Hvis man burde skjønne villagen det så i starten da. F3. Det er så langt ned allerede. Akkurat. Ja. Jeg skal ta litt av køl her nå. Åja, det er lava dam der nede der med, ja. Kavo. Långt ned, eller? For det er nesten... Å, jeg fann gull. Jeg kan ikke ta det da. Jeg er nesten stakk med jern. Eller ikke nesten stakk med jern. Hvorfor er du langt ned? Du er bra langt nede i forhold til meg. Jeg er nødt til å finne det snart, for ellers så er pickaxen min snart ødelagt. Ja, men jeg trenger ikke den. Hvor var det du datt ned? Det var jern. Vi gjenger forbi alt. Ja, jeg bare tenker det. Kan du se om du finner meg? For jeg har ikke peiling på hvor du er. Og der er du, ja. Jeg ser deg. Du gikk på gravel. Jeg tror jeg ser deg. Hvor er du? Der, nå ser jeg deg. Du krasjer opp i gull. Her. Sorry. Ok, så gjenger ned da.
Det var ikke så veldig masse her nede da. Så kan strip-mine. For å se en god del wood. Så jeg klarer å se her nede. Hvor langt nede er oss da? 13. Hva da? Jeg tror vi må avslutte denne episoden nå. Kanskje. Sikkert ikke. Jeg trenger ikke det helt enda da. Litt av sånt til. Varme litt sånn... Kommer du ned, eller? Ja, men det må vi gjøre i neste episode. I del 2 også. Ja. Ja. Ha det! Ja, nei. Ja. Nå lager vi... Ja. Start nå da. Ja, jeg stekker meg. Fortsett da. Ja, det er feil. Den. Her. Da kommer du ned da. Jeg ser deg ikke. Du er bra høyt oppe. Forhold til der jeg er. Tror du det? Ja, du er nesten alt med meg nå da. Ta halve der, ja. Der er altså pickaxe. Har du masse wood igjen, Henrik? Ja. Ok, da er det bra. YOLO! Nei, what's up? What's up? Sånn. Ikke tett igjen lavaen. Strengene. Kom an, 2 mer jern. Ja, det funker ikke. En ny bøtte. Oi. Ja, bare fortsett mine over det. Ei. Jeg fant tida. Gjorde du? Har du stein? Har du stein pickaxe eller jern? Ok, jeg kommer til deg. Bra. Yes. De har i andre episode bare. Med meg er det første rammen, men det er det andre. Jeg kan ikke ta opp sånn mye om gangen da. Jeg vet Det det. er noen banger. Men det er ikke dårlig for å være en banger da. Start loader. Må spille loader litt med meg, altså. Loader det litt med deg. Gidder du å lage kiste? Ja. Vi kan ikke gå her for evig og alltid. Nei, jeg snøtt opp på bakken. Vent, fant jeg 3 4. Du fant 4. Oi, ja. Her på dette ut. Bra gjort fra meg da. Ja, seriøst. Men lager kiste da. Sånn så kan, ja, da er det vei opp. Hvor masse wood har du? 11 igjen. 11, ok. Jeg setter Nå ut. er 11 igjen da. Hva tid du gjorde? Nei, det er ikke. Hva? Ja, det er jo veldig lett å finne jord på botten her da. Skal vel klare å finne det. Har jeg glemt å ha på monster? Ja, det har jeg. Så nå er det på monster. Å, jeg fant jern. Ja, man er inne over der, så man er inne her. Ok, jeg lager en ny, du. Kan du lage en ny pickaxe? Ja, skal jeg. Ja, nå er det monster på, ja. Jeg ødelagt den. Jeg har hørt det. Sånn, jeg lager pickaxe nå.